Da jeg var yngre, så prøvde vi alle å finne ut av hva vi mente. Og Roar var først ute. Han mente at privatiseringen i samfunnet ikke tok vare på de svake, og ble da medlem av Rød Ungdom. Jens, han ble høyremann. Han var alltid uenig i det Roar mente. Så var det Trym da. Han ble politiker, og han meglet alltid mellom Jens og Roar. Jeg endte opp alene, uten en eneste mening. Altså, overalt så jeg folk med meninger. Jeg ville jo ha en jeg også, ikke sant? Jeg ble jo ikke noe yngre. Og mutteren, ikke sant? Hun sa, René, du må få deg noen meninger, ellers så ender du opp helt utenfor samfunnet. Du kan jo ikke bare bo her med meg og leve på mine meninger. Det er jo ikke noe liv, det. Og jeg var jo enig med det. Ønsket eller mening ble etter hvert så sterkt at jeg ville adoptere. Jeg ville adoptere en mening. Så jeg bestemte meg for at jeg ville dra utenlands. Og jeg vet at det kan være stusselig for mange, for der er det jo mange meninger som folk ikke vil ha, ikke sant? Men det er ikke noe problem hos meg. Jeg visste at jeg skulle stå med åpne armer og ta imot den meningen som måtte komme. Altså, endelig fikk samfunnet øynene opp for meg. Det var TV, det var aviser, det var nett, det var alt man kan tenke seg av statslig ting. Så begynte problemene å komme. Simbassens munn burde knettes igjen. Pusser mot ytringsfriheten. Barn bør skjermes. Han burde få munnkurv. Vi kan ikke ha det sånn. Nei, sånn kan vi ikke ha det. Bør han få lov til å ytre seg i det hele tatt? Det at de ville drepe meningene mine, det var noe en ting. Men det at selve ytringsfriheten sto på spill, det ble et vendepunkt. Så jeg valgte å sende meningene mine tilbake til Korea, før de ble drept. Men hva synes du om måten du ble behandlet på? Nå, det har jeg ingen formening om.